Ja, i dag så tenkte jeg skulle lage en utpakkingsvideo. Jeg har bestilt snegler fra Tjekkia, og det er stort sett han jeg bestiller fra, eller fra England. Og det er alltid spennende å åpne en pakke med snegler. Det har hendt at noen av de er døde. Denne pakken har brukt litt over en uke, ja, bortimot 9 dager, tror jeg, i posten. Og stort sett så tåler sneglene det fint. Men det har altså hendt at noen har vært døde når de har kommet fram. Jeg har da altså en tillatelse til å importere noen arter av snegler, blant annet Hadra webbi, Limicolaria numidica og Fardusa paivei. Det er godt pakket, som vanlig. Godt og mass. Vi ser her. Den første. Ja, alle er i samme pakning. Jeg har bestilt mange ganger fra Thomas på landsnails.org. Man kan se, så har jeg fått en gratis i tillegg til de jeg bestilte. Og det er det en del selgere som gjør, så det, hvis man har en veldig begrenset tillatelse, så er det lurt å være obs på at selgeren kan legge i litt ekstra. Så, det skal helst stå utenpå pakken. Nummeret på tillatelsen og hvor mange snegler det dreier seg om og hvilke arter. Fardusa paivei kommer fra Vietnam, Limicolaria numidica fra Kamerun og Hadra webbi fra Australia. Og det er så vidt jeg vet den eneste australske arten som er tilgjengelig, fordi at Australia har veldig strikte lover og regler for hva man kan eksportere derfra. Nå skal jeg åpne den her. Flott. Det er alltid et bra tegn hvis noen av de er ute og kryper allerede. Så det er et veldig godt tegn når man åpner en pakke med snegler. Dette er da en Fardusa paivei. Veldig liten. Men de vokser seg en god del større. Her har vi Limicolaria numidica. Der har jeg bestilt 2 voksne av de. Sånn. En Fardusa paivei til. Ja. Oi, og dette er en Hadra webbi. Og her er det en som Fardusa paivei som holder på å krype opp. Ser sånn. Der er også en Hadra webbi. Jeg har hatt litt blandet erfaring med de. Jeg synes de har vært vanskelig å få til. Jeg tror de krever veldig høy luftfuktighet og kanskje litt vare for. For hvis det blir dårlig luftsirkulasjon. Men nå har jeg en voksen, en som har klart å vokse seg voksen hos meg, så den må jo få selskap. Her er en Fardusa paivei til, og en til.
Ja, til slutt så fant jeg alle sammen. Her fem fadusa per vei. To voksne Limicolaria numidica, og to ungdommer, for man vil kalle det, av Hadrawebbi. Ja, en annen ting som viktig når man sender snegler, at det en sånn luftehull i lokket. Men her ser vi at alle, det er liv i alle sammen. Det ser ut som om de var sultne. For det er en fordel å ikke pakke med mat når de skal tilbringe så mye tid i posten. Så som vanlig så er jeg veldig fornøyd med pakken fra Thomas Tjekkia denne gangen. Den snails.org. Ja. Den her er ikke kommet ut enda. Men man kan se at det er liv i den. Ja. Veldig fornøyd. Veldig spent på de her nye vietnamesiske sneglene. Forløpig så... Det er ikke så mange snegler fra Asia som er blitt tilgjengelige, men det blir stadig flere. For hvert år så er det flere arter som blir tilgjengelige. Og det er alt, synes jeg, alltid er veldig spennende.